Kjetil Knudsen, da serien I gang. Hvordan var det å spille første kamp mot Fredrikstad? Nei, først og fremst utrolig artig å komme til Fredrikstad. En fotball blir en vanskelig bortekamp, og jeg synes vi får publikum med oss. Utrolig gøy, altså den stemningen og spillerne synes jeg utrolig flink å bygge opp riktig energi til kampen. Vi slipper ikke Fredrikstad til på noen kontringer, så de kan ikke best på, og sammen med dødball står vi veldig bra opp. Så sånn summen av det vi gjør I forhold til hvem vi skal være, jeg kjempefornøyd med. Og så drar vi derfra med å holde null og vinner en veldig fortjent seier. Så en fin start, og det bygger selvtillit, og så vet vi at det kommer fort en ny kamp, og da må vi være klare igjen. Ja, og det ikke så lenge til. Viking kommer dit på lørdag. Hvordan tror du det blir? Nei, altså Viking det alltid tøffe, tette oppgjør mot Viking. Det blir en tøff motstander. Og så bare håper jeg at det vi skal jobbe med nå, det å få utvikling på enkeltspillere på lag, og at vi bygger videre på den energien som vi har. Og så håper jeg at hele denne bygningsmassen er full av gule folk som har lyst til å komme på kamp og støtte laget, for det betyr ekstremt mye. Så jeg bare håper at vi får den fine rammen som vi opplevde i Fredrikstad, for det trenger vi mot Viking. Det hender seg jo at det blir en del mål når vi spiller mot Viking. Kan du nesten love mål på lørdag? Altså det som jeg tror, altså det vikinglaget et lag I absolutt I utvikling, et offensivt lag, Bodø Glimt et offensivt lag, så det blir, jeg kan ikke garantere noe annet enn en god fotballkamp, tror jeg, mot to gode lag, og så håper jeg at Glimt skårer, kommer til mye sjanser å skåre mål, men jeg håper jo at vi tar med oss litt den, hva skal du si, evnen til å slippe lite til andre veien, så men det blir vel helt sikkert spådd sånn 5-3, 5-4 ja, det mye mål. Ja. Nå det jo enda noen par dager etter Fredrikstad-kampen, kommer alle helt skinnet gjennom? Ja, ikke noe nytt å melde I forhold til de som var med I tropp og vi reiste med 18 mann, alle kom helt skinnet igjennom Og så håper vi muligens at det kan komme en eller to som melder seg på til vikingkampen. Så er det noen dager igjen så bank I bord og alt dette her, så tror jeg at vi skal stille en bra elver og en bra tropp. Supert. Tusen takk. Lige så.